tredjeplass. Poeng. 29 er Morten Stent, klovner i kamp på NRK Drammen, har 29 poeng med seg. Og 27 er Tommy Søholby, Team Hønefoss Industriservice og NRK Hønefoss, har med seg 13 poeng. Vi er klar med siste hit i åpen klasse. Ja, det er Morten. Skankesvingen, og først ut der kommer Morten Sten, blander i kamp, som har 10-årsjubileum i år. Så har det vel skjedd et eller annet, for det er Morten, eller Robert Johansen, som kommer inn til passering på andre plass. Industriservice.